Men jeg så jo det, at for eksempel var jo, altså hvis noen jenter ble fulle, så ble det jo pelmet ut. Og liksom hvis det var noen var litt frekke I kjeften og sånn, så var det bare sånn altså. Og så hyret inn flere vakter for å kaste ut de damene og sånn. Det var en evig strid med disse dørvaktene på Metropol, som var, de var ganske streng, sikkert med rette. Og ikke alltid like hyggelig. Ganske mannsjåvinistisk. Og lite fleksibel og som regel lite hyggelig. Det kravet var at dørvaktene skulle oppføre seg ordentlig, og vi ville ha kvinnekamp. Det var sånn, rett og slett for at kvinnene lettere skulle finne hverandre. Vi fant hverandre jo ikke, vi fant de vi kjente, men det var ikke så lett å finne alle de andre som var litt sånn mystiske da. Eller butcher, eller hva, det kunne være mye rart der som ikke vi så. Og de kommer jo etter hvert da. Men vi fikk altså truet igjennom kvinnekveld, eller vi fikk en prøvekveld, tror jeg, sånn var det. Ja, ja, men det har vi ikke råd til, og det taper vi penger på, og sånn. Og det liksom, på en måte kunne hende vi lot oss litt, ja, ja, vi kunne jo ikke være sikre. Men jeg tror også at vi sa at, ja, er du sikker på det? Og uansett, det jo for oss også dette her, så... Men en gang I uken eller en gang I måneden, da kommer jo sikkert mange da, så det jo ikke sikkert at det tap liksom. Jeg tror vi tenkte på det. I hvert fall så ble det jo en sånn suksess, at vi fikk jo kvinnekveld, jeg tror hver uke faktisk, hver fredag, eller ja. Det ble jo en suksess. Vi hadde jo aldri solgt så mye øl eller fått så mange besøkende som da. Det var jo kvinnekvelda den gangen på Metropol, så vi pendlet jo ofte fra Trondheim til Oslo før vi flyttet da, og dro der og fikk jo... Mye venner I Oslo og sånn etter hvert, så, og da var det lettere å flytte nå. I tillegg til de vennene vi hadde I Trondheim, så fikk vi jo nye her. Så den kvinnekvelden den var liksom, det var viktig å få med seg. Vi kjørte fort fra Trondheim til Oslo, for å få, det var viktig da, en sånn greie. For det var, I klubben I Søndre var jo liksom ikke så stor, så det var litt greit å møte andre. Du vet hvordan det på de kvinnekveldene, du føler jo ikke akkurat at det bare damer der. Når du ser deg rundt, eller hele vibben, altså det like mye maskuline vibber som det feminine vibber, I hvert fall på den tiden der, ikke sant? Så, og du kunne jo fort ende opp I litt leven og, ja. Var du en av de som danset, eller? Ja, jeg var vel det. Jeg var vel det, ja. Ja. Det, men jeg var I hvert fall ikke en av de som slengte ølglass I veggen. Nei, det var ikke det. Det var jeg ikke. Det var jo mye fortvilelse, og det var mye... Ja, det var det. Det var mange leieepisoder også, men det var ikke bare rosenrødt. Det var tøft for veldig, veldig mange. Det var det, ja. Mange som ikke var åpne, ikke sant, som hadde bråk på jobben sin. De hadde bråk hjemme, kanskje, ikke sant. Kanskje bråk med kjæresten sin. Ja, alt det der. Så det var veldig tøft for mange. Du vet, da kom du jo liksom fra land og strand, altså, inn på de kvinnekveldene. Det var det eneste de kunne gå på, og liksom første gangen ut sammen med jentekjæresten din, på et offentlig sted. Det klart, det ble jo du tittet på henne, og du, ikke sant? Og så ble så det pang, og så var det full rulle innimellom. Så det var jo ordentlig Texas. Mm. Og trygt og godt opp I DJ-boksen, kan du si. Det var veldig skummelt dørvakter, så det husker jeg veldig godt. Og så var det en dame, for det endte jo med at jeg ble kastet ut. Ikke fordi at jeg ikke var gammel nok, men fordi det var en av de damene der som trodde at jeg sjekket opp en av de andre. Så da ble jeg bært ut av en sånn kjempestor lesbe I kragen og løftet ut og satt på utsiden. Folk planla, det var på samme dato, det var sånn som når det var på Metropolis I tid. Folk planla det og kom fra Narvik og ja, kom fra hele landet og Sverige og Danmark og overalt. Veldig artig å stå I døra, for jeg snakket jo med de fleste. Det var en finsk dame som kom og spurte etter Michael Bolton en gang, og sånne episoder, og så spilte han ikke med en gang, tenkte jeg kan jo spille den, men jeg var liksom, du vet, han var jo litt sånn bandis en periode, stakkar, ikke for at I Norge var en lang grunn, men det var på grunn av stemmen hans at han sang på en spesiell måte, ja, jeg vet ikke. Men det tok litt for lang tid for henne, og hun var svær, altså, hun kom opp I boksen min og skulle ta meg, altså, sånn. Men da hadde jeg liksom vennegjengen som satt på utsiden, og da var de der. Det var fire stykker som kom og passet på meg med en gang og fikk henne ut, så ble kastet rett ut.
når vi var der, så husker jeg hvor går grensen. Fordi jeg mener at vi la lista litt lavere enn andre utesteder. Fordi vi tenkte, altså mange drakk seg jo kanskje litt opp for å komme dit og opplevde vi da. Så vi tenkte, herregud. Så vi sa ofte, du får lov å komme inn, men du må drikke vann. Og de sier jo ja, alle sammen, og så går det en stund. Så da tok jeg noen sveip inn i lokalet og sa at du må faktisk respektere det, for vi kan miste bevillingen, da må vi stenge. Så det var nok litt høy alkoholføring altså, på enkelte kvelder, men vi tillot det, fordi så lenge det ikke gikk helt av skaftet, så jeg hadde aldri gjort det i dag. Det var kvinnekveld, ja. Det var det det var. Så tenkte jeg, nå er jeg på første gang på kvinnekveld. Sette ned. Det er jo menn her. Nei, Gud, det er det jo ikke. Ikke sant? Ikke sant? Altså, vanligvis så tenker du ikke over, ikke sant? Men her, der gikk det jo mange, og moten var litt sånn, de som hadde kommet ut ganske tidlig. Det var de her skjortene, de her nylonskjortene, to boksbongene her, og godt tak rundt kjærestene og sånn. Det var jo en beskyttelse i antrekket der, tenker jeg. Det var, så, det var en sånn underlig opplevelse. Så jeg måtte gå ut og så måtte jeg liksom se meg om det. For å se på de som var der. Og der var det jo veldig mye forskjellig. Og så kom det jo skjørt og kjola og sånne ting etter hvert. Og det var veldig hyggelig å se, altså. Det må jeg bare si. Ikke fordi at det var noe gærent med det andre, men at jentene kunne få lov å pynte seg. Det var jo vanskelig. Vi kjente jo mange der. Mange av vennene våre gikk der. Og utroskapen florerte jo, og da fant jeg ut at vi sier ikke noe, for at vi er på jobb. Og det var ganske spesielt. Og, det var, og da var det jo litt sånn, nå kommer hun ut, og så kommer hun, da blir det bråk. Det var, fordi miljøet var så lite, så vi måtte liksom, og noen var jo litt mer fysisk enn andre. Og vi visste etter hvert hvem da, så da måtte vi på en måte lage litt regler. Dem som var verst, da sa vi, ok, du får kvinnekvelden, så tar du Carlos, sånn blir det. Eller så får ingen, fordi det ble slåssing da. Jeg trenger ikke å si hvem det var, men det var liksom en håndfull mennesker som... Det ble slåsskamp når de møttes da, eksa gjerne. Så da måtte vi på en måte lage noen sånne kjøreregler. Men det er jo noe av det det snakkes om i lesbemiljøene, disse... Altså, alt ølet som flyr veggimellom, og folk som røsker opp doene og kaster det på hverandre, og... Ja. Er det mer slåssing og... Ja, men det er jo logisk. Altså, det har ikke noe med miljø å gjøre, og det må folk skjønne, at hvis du tar heteromiljø, da, og så tar du og samler 200 mennesker, der halvparten er eksa og sånn, og så kan de ha en fest, og så ser vi. Fordi det var så lite miljø, og da blir det veldig, veldig intenst, og alle kjenner alle, og alle vet hvem du er og hvem du har vært sammen med og sånn. Og det er ikke så vanlig i heterofile miljøer. De er mye større. Selvfølgelig en vennegjeng og sånn, men de er ikke så mange som 400. Og da, det sier seg selv at det blir litt mer drama. Og ølkasting, ja, ja, kanskje noen uttrykte seg litt vel. Jeg husker jo at vi bytta toalett noen gang og sånn, men det kunne like så godt være at noen falt på det. Fordi at de var fulle da, for det var jo bare sånne... Men vi bytta toalett en gang i måneden, gjerne etter kvinnekveld. Etter. Det gjorde vi. Så det er jo sant at det var mye styr og mye bråk, men du kan ikke forvente noe annet når miljøet er så komprimert. Altså. Det er ikke det samme i dag i forhold til bråk da. Litt sånn drama kanskje, men ikke i nærheten av det det var da. Og det for at miljøet er litt mer utvannet i dag. Det er mye mer hetero, det er ikke så... segmentert som det var da. Det var, når det var kvinnekveld også, så var det sikkert 99% lesbiske. I dag, på en kveld på Elsker, så er det kanskje sånn 60%. Altså det, folk har med seg venner, familie. Mye lettere å gjøre det i dag.